360, ja. Ja, det er grunnen til at jeg ikke har så mye plass. Hva gjør det der? Han bare går, han. Er det sant? På en tell også, bak det huset der. Jeg drepte alle. Vi bæsjet på han! Jeg drepte alle? Ja, du tok alle. Fy faen, get wrecked da. Får jeg høre mer på venstre øre? Det er bare å sette deg i skogkanten og vente, og se. Kommer en til litt lenger bak der også. 3, 2, 3. Den visste ikke hvor du var i hvert fall. Ja vel. Hvor har de sett deg? Ja. Det er snudden på seg. Eller... Jeg tror ikke det var han, var det det? Jo. Det er tre flanker. Det er tre stykken der. Shit, vi er screwed også. Screwed meg! Nei da. Han, jeg har tatt null damage her på hjelmen min. What? Hvor er den? Hva faen dreier han med? Jeg vet ikke, jeg tror han. Det er flere, det er flere. Kom, teammate. Men hagla di er litt dustete. Det er... Jeg har drept noen. Det var ikke han. Tror jeg. Du vet hvordan ene er i hvert fall. Åja. Åh, what the hell? Han ble nøydet, han. Han drepte seg selv, han nøydet seg selv. Jeg drepte den bilen! Du, han kjernen din er død.
aggressa han. Han la seg ned der borte. Jeg så han. Det er vi som har... Du kan jo ikke sitte når du... Ja, sure. Ja. Det er en igjen, da. Jep, han er der hvor jeg sikter. Der er han. Nice! Hvor mange kills fikk du? 24?